I forrige video så så vi hvordan vi kunne legge inn enkle tall og gjøre enkle regnestykker i Excel. Nå skal vi gå litt videre og se hvordan vi kan formatere ting i Excel. Vi har den samme siden som i stad, der vi har tall som er summert opp, så har vi et svar under. Dette har vi gjort tre ganger i kolonne A, C og E. For å gjøre ting mer synlig eller skille ting fra hverandre mer i Excel, så kan vi bruke forskjellige formateringer. Det første jeg skal se på er de standardtingene, sånn som skrifttype, skriftstørrelse, fetskrift, kursive understreking. Disse her kan vi fra før, og derfor skal jeg ikke gå noe mer inn i de enn å si at her ligger de under menyen igjen. Så har vi det som heter kantlinjer. Og hvis jeg nå markerer noen celler, og så velger jeg kantlinje, så kan jeg velge om disse linjene skal ha noe kant rundt seg. Nå velger jeg altså den som heter alle kanter. Unnskyld, alle kantlinjer. Da får vi noen kantlinjer som markerer rundt disse linjene her. Unnskyld, rundt disse tallene. Disse kantlinjene her er synlige nå i regnearket, og skiller de mer tydelig fra her som vi ser at vi ikke har kantlinjer. Det som er mer viktig, det er hvis vi for eksempel skal skrive dette ut, hvis jeg nå går på fil og skriver ut, så ser vi på en forhåndsvisning, så ser vi hvordan disse tallene får rammer rundt seg, mens de som ikke har kantlinje, der står tallene helt fritt. Altså ingen kantlinje. Så på utskriften så vises bare de kantlinjene vi har lagt inn selv. De rutene som er i regnearket er ikke synlige på utskriften. En annen måte å markere på er å bruke ulike farger. Vi er vant til å bruke skriftfarger ifra Word, men vi kan også bruke fyllfarger. Og hvis jeg nå for eksempel velger å markere de to tallene som er tatt med i utregninga, med for eksempel grønt, og så har jeg da svaret i en blå farge, så er det tydelig å se at det er skille mellom de to tallene. På en eller annen måte så er de forskjellige. Hvis jeg går til den tredje regnestykket, altså i kolonne E, så skal jeg nå se på noen andre ting. Her er dette med å høyrejustere tall. Og alltid når du legger inn et tall i Excel, så vil det i utgangspunktet være høyrejustert. Hvis du legger inn en tekst, så vil den i utgangspunktet være venstrejustert. Hvis jeg ønsker å endre på det, så markerer jeg de delene jeg ønsker å gjøre noe forandring på, og så kan jeg da gå og velge å høyre, venstre eller midtstille disse tallene. Noen ganger så er det ikke plass til all teksten på en celle. Og det skal jeg vise som et eksempel nå. Nå går jeg i celle G1 og så skriver jeg en tekst. Her ser vi at teksten jeg skriver blir for stor til å få plass inn i den cella, og da flyter den teksten over i neste celle, altså i H1. Og så lenge det ikke står noe i cella H1, så er ikke dette problem. Men det øyeblikket det legges inn noe tekst eller tall i cella H1, og da kan den stå der, og så trykker jeg bare for eksempel 0 for å ha et tall der, og enter, så ser vi at teksten her blir klippt, altså vi ser ikke helt teksten. Det er to ting vi kan gjøre for å løse dette problemet her. Det ene er at vi kan ta musepekeren mellom bokstavene G og H over, og se at musepekeren endrer seg. Så kan jeg dra den litt ut. Og det jeg gjør da, det er at kolonne G blir bredere. Så nå drar den tilbake sånn som den var. En annen løsning kan være at jeg justerer raden, altså rad 1, og så gjør jeg den litt høyere. Og så går jeg tilbake til den cella, og så velger jeg den knappen som heter Bryt tekst.
Da deler han teksten opp, så at teksten går over flere linjer, og det blir lett å se hva som er overskriften for den kolonna. Dette med å bryte tekst er et veldig nyttig verktøy, og oftest vil du ha overskrifter på hver kolonne, men du vil at kolonnene ikke skal bli så brede at det er vanskelig å se sammenhengene mellom tallene, og da bruker vi bryt tekst. Av og til så ønsker vi jo for eksempel at noen celler skal slås sammen, altså at de skal henge sammen. Og hvis jeg nå tar for eksempel og markerer G, H og I, og velger slå sammen og midtstill, da får jeg en feilmelding fordi at jeg har allerede noe i H1, men det kan jeg trykke OK. Da gjør han den teksten her, og den cellen her til én celle. Nå er ikke dette tre celler altså, men det er slått sammen til én celle. Hvis jeg ønsker å ha en celle som er slått sammen til å deles opp, så kan jeg gå på sammenknappen og trykke på den lille pila, og så velg å dele opp celler. Og da deler han det opp i sånn som det var i utgangspunktet, hvis han klarer det selv. Hvis ikke, så vil han spørre deg hvor mange celler du skal dele opp. Vi ser litt videre på dette med formateringer. Og her har jeg da tre tall som er i kolonne E. Og da kan jeg velge hvordan jeg ønsker at disse tallene skal bli representert. Og under valgene tall her, så kan jeg da velge for eksempel valuta. Hvis jeg trykker rett på den, så foreslår han at det skal være kroner, og det er jo naturlig. Men jeg kan også ta noen eksempler på for eksempel engelske pund, euro, kinesiske yuan, eller franske franc. Hvis jeg ønsker å bruke andre valuta, så ligger de her under flere regnskapsformer. Hvis jeg hadde skrivet inn KR selv, så hadde ikke Excel klart å gjøre en utregning, for da hadde han ikke skjønt forskjellen på hva som er tekst og tall. Hvis jeg bruker denne forhåndsdefinerte standarden, så klarer han å skille mellom tall og tekst. Jeg kan, hvis jeg nå setter inn et tall her, og sier at det skal være prosent, så kan jeg skrive tallet 5, og så tegne prosent, som er på over 5-tallet på tastaturet. Trykk Enter, og da skjønner Excel at det skal være prosent. Jeg kan også skrive tallet 5, og trykke Enter og gå tilbake til det. Og så kan den gå opp her under tall og velge prosent. Men ser vi da at da blir det 500%. Så man bør formatere en celle med prosenttegnet først. Og så skrive hvor mange prosent det skal utgjøre. Og trykke Enter. Hvis vi skal se på andre typer formateringer som vi kan gjøre med tall, så da går jeg nå til celle E7. Da ser jeg på at det er kolonne E, rad 7. Jeg ser det også i feltet der oppe. Nå tar jeg inn og så legger jeg inn et litt større tall. 15.000. Og så på cellen under så legger jeg inn tallet 1500. For å gjøre det tydeligere hvor det skiller mellom 1000 og 100-tallene er, så kan jeg nå trykke på 15.000, og så kan jeg gå her oppe, der du skal se de tre nullene. Da setter han inn et skilletegn mellom tusenene, men han legger også til noen desimaler. Hvis jeg gjør det på 1500 også, så ser dere hvor lett det er å se hvor mange tusen det er snakk om. Når vi ser at vi får disse to desimalene, hvis vi ikke ønsker å ha det der, så kan jeg markere disse to, og så kan jeg velge på disse knappene å øke eller redusere antall desimaler. Det kan jeg også gjøre over her som jeg for eksempel har valuta, ved å redusere desimaler hvis jeg ville bare ha hele kroner. Det finnes mange andre formateringer her, og jeg skal vise disse her veldig raskt nå. Hvis jeg går litt lenger ned i regnearket her nå, og så skriver jeg 1.1, og så bindestrek 14, og trykker Enter, så vil dere se at han endrer det til å bli en dato, 01.01.2014. Jeg kan også markere en celle, og på forhånd si at det som kommer her, skal være en kort eller en lang dato.
Så den tar lang dato. Og så kan jeg skrive 1.1-14. Og da får vi altså 1. januar 2014. For å skrive datoer så kan du gjøre det på andre måter også. Jeg kan skrive for eksempel 1-1. Og så tar jeg bindestrek 14 og trykker enter. Og han skjønner også at det er en dato. Hvis jeg ønsker å endre fra kort til lang dato, så trykker jeg bare der jeg har datoen. Går her oppe. Og velger lang dato. Det samme kan jeg selvfølgelig gjøre i motsatt vei også. Altså ha en lang dato som jeg ønsker at skal være en kort dato. Jeg kan markere en celle og si at det skal være et klokkeslett. Hvis jeg da skriver inn i den 18:15, så vil han da tolke det som at klokken 18:15, og så er det kolon 00, som betyr 00 sekunder. Jeg kan også legge inn brøk og flere andre formater, og også tekst. I utgangspunktet så er alle cellene formatert som standard. Det betyr at den ikke har noen spesiell formatering, og Excel er til beste evne for å skjønne når du skriver tall og når du skriver tekst. Da skal vi se på en liten oppgave her, og da går jeg til ark 2. Her har jeg da lagt inn litt informasjon, og skal gjøre en handleliste for en klassetur. Og jeg ønsker at den skal se litt mer profesjonell ut. Her på toppen så har jeg altså en overskrift. Jeg ønsker å gjøre den mer tydelig som overskrift. Derfor så markerer jeg. Og da tar jeg til og med den kolonne D, og så slår sammen og midtstill. Da har jeg altså overskrift for regnearket mitt. Og så har jeg da noen overskrifter her, sånn som antall, varer, pris per enhet og totalpris. Så markerer jeg de, og så trykker jeg fet for å få fet skrift, så at de skiller seg fra det som kommer under. Og så får jeg da, bak disse så får jeg en totalpris per enhet. Sånn som at hvis jeg har 6 brød, og prisen per brød er 17 kroner, hvor mye koster det totalt? Da kan jeg stå her borte, som svaret skal være. Så går jeg på formellinja, skriver er lik, så trykker jeg på 6. Og denne gangen så skal vi ikke plusse, men vi skal gange. Og for å gange så bruker vi det tegnet som heter asterisk. Og det er altså den stjerna som er på siden av enter-tasten. Og så trykker jeg da på det som jeg skal gange den med. Da får jeg altså A7 ganger C7, og så trykker jeg enter. Og nå får jeg en totalpris. Og da kan jeg gjøre det samme en gang til. Jeg kan stå her som svaret skal være. Trykker lik. Antallet, som er her 5. Gange. Pris per enhet, som er 9,50. Trykker enter. Og gjør det samme på alle nedover. Osten. Gange pris per ost. Starten med lik. Antall syltetøy gange pris for syltetøy, og er lik antall leverpostei gange pris for leverpostei, og til slutt primen er lik den gange den, og trykker enter. Så nå har jeg da også funnet ut hva jeg må betale for de forskjellige tingene totalt, og for å skille disse her tallene her fra antall, så ønsker jeg at det skal være valuta. Da markerer jeg alle de tallene, og så går jeg her oppe og sier at det skal være valuta. Og hvis jeg ikke ønsker å ha med desimalene, så kan jeg ta bort desimalene. Men her er det jo hensiktsmessig å ha med desimalene. Der er det jo veldig tydelig at dette er kroner, og dette er kroner. Hvis jeg nå ønsker å ha totalsummen her nede, så kan jeg stå der jeg skal svare, og så kan jeg trykke er lik første pluss andre pluss, og her trykker jeg plussen på tastaturet mellom hver
Nå ser jeg at alle de tallene er markert nedover, og så kan jeg trykke Enter, og da får jeg svaret. Så det blir altså totalt 392 kroner og 20 øre. Og nå ser jeg her oppe at antallet elever er 24, og for å finne ut hvor mye hver elev må betale, så kan jeg da trykke først der svaret skal stå, og så er lik den totale prisen, del på, og deletegnet er altså den skråstreken, og så tallet 24 her oppe, og så trykker jeg enter. For å gjøre dette enda mer oversiktlig, så kan jeg velge å ha for eksempel rutenett her oppe, med kantlinjer. Og så kan jeg ha totalsum, og sum per elev. Så kan jeg markere de to. Og her kan jeg for eksempel ha øvre linje og doble nedre kantlinje. Hvis jeg zoomer inn, så er det kanskje litt mer tydelig. Men også er det to streker under svaret. Så da har jeg altså gjort en utregning som viser pris for brød, melk, ost, syltetøy, leverpostei og prim totalt, og en totalsum for hvor mye alt dette koster til sammen. Nå som jeg har gjort dette her, så kan jeg da i ettertid bruke det samme regnearket flere ganger, og si for eksempel at neste år så skal vi ha en klassetur, men det året så er det bare 22 elever i klassen, da endrer jeg antall deltakere til 22, trykker enter, og da endrer han sum per elev. Og så kan jeg da si at siden vi har 22 elever, så trenger vi bare 5 brød. Når jeg trykker Enter, så vil totalprisen endre seg fra 102 kroner til 85 kroner for brødet. Og totalsummen her nede vil automatisk bli oppdatert. Og det er det som skjer når vi bruker formler i Excel. Han kjører alle disse oppdateringene automatisk når vi gjør endringer. Da vil jeg at du nå, på egen hånd, lager et regneark tilsvarende dette som er her, med disse utregningene, sånn at du får trening på å gjøre disse funksjonene.